Ja. Hejsan folkens och hjärtligt välkommen tillbaka till min kanal. Idag ska jag spela med den här serien som jag har bestämt mig för att ge namn. Vad var namnet igen? Det var ju det fantastiska namnet Maj mot naturen. Och här och nu i förra videon jag har jobbat lite off cam som ni kanske ser. Och i förra videon så snackade jag lite om så prövade jag att leta efter iron. Och så har ni fått inte en dritt. Jag har funnit massa diamonds, men jag har funnit lite diamonds. Och jag fann inte iron förrän nu. Så är en iron ore. Jag fann en liten iron ore. Men nu ska vi i alla fall äntligen få den här eller ändå lite mer. Så hör jag en zombie. Hoppas inte det gör något speciellt. Men så är det också en liten ting jag vill snacka om. Nästa vecka, inte den veckan som kommer nu, men nästa vecka. Så då ska jag till på en liten tur till Danmark. Från måndag till torsdag tror jag det skulle vara. Och då får jag lagt upp för mycket video. Då får jag lagt upp videor för att se sånt. Hun jag ska ta med bästa min. Jag får inte lagt upp video då. Och då bara så du vet att det inte kommer några videor på måndag till torsdag eller något sånt på nästa vecka. Och bara så är det jag sagt igen. Inte oj jag hatar det där alltså. Inte den veckan som kommer nu, men nästa vecka. Idag är det ju söndag. Eller för mig. Jag vet inte om när jag lägger ut det här. Och ja, då ska jag ju ja, det är ju söndag idag för mig och kanske måndag eller kanske tisdag eller kanske jag vet inte för jag har inte något bestämt tid på när jag ska lägga ut detta upptaget. Men inte den måndagen som kommer imorgon för mig, men den som kommer nästa vecka. Så då ska jag dra till Danmark och då får ju jag som sagt inte lagt ut videor och sånt ting då. Så beklagar för det. Klager skikkelig, klager på det sterkeste, og enda sterkere, klager mye sterkere. Uansett, nå tenkte jeg at vi skal prøve å finne litt mer iron. Det har jeg brukt en evighet på å finne nå. Jeg faktisk finner diamonds før, det har jeg kanskje sagt i videoen. Men det har jeg i hvert fall gjort. Da får jeg i hvert fall samle opp en god del nå da. 17 irons nå. Det er i hvert fall nok til å lage en pickaxe jeg kan ta i diamonds da. Og så er det nok til litt mer da. Jeg skal se om det er kul. Ja, det kommer sånn der. Bare for folk som ikke vet det. Det er ikke jeg som har plassert det. Det er bare vannet som har kommet litt. Som har kommet perfekt på lavaen. Som gjør så at det blir kolson og ikke Og ikke sånn der obsidien eller vannestein. Bare så det jeg har sagt i. Nå tror jeg sier bare så det jeg har sagt ganske mye, men ja, der var det litt iron, ja, det var digg. Men nå ble det bra, det gode spørsmålet. Hvor er det jeg startet her, da? Må jeg jo komme meg hjem og sånt. Det klarer jeg nok ganske fint. Det er jeg ganske sikker på at jeg klarer fint. Sånn. Og så sånn. Sånn. Nede her, bare lyser litt opp, lyser litt opp. Jeg håper ikke på å møte zombie monster da, som vi kan si. Sånn. Hvis jeg bare gir sånn her, så jeg får litt sånn oversikt. Dette burde jeg jo egentlig stekt, burde tenkt litt mer på det. Men det gjorde jeg ikke, så da får jeg angre for det nå. Der, ok, nå tenker jeg at vi kan begynne å planlegge veien hjem. Sånn, det hadde vært skift hvis jeg ikke hadde kommet meg hjem nå. Sånn,
Jeg har ikke lyst til å feile nå, hoppe til lavaen. For da er nok jeg ganske screwed, for jeg har ikke noe armor og sånne ting. Så kommer jeg ut der, så er jeg mest sannsynlig ganske screwed. Kjører en zombie. Jeg ser den ikke. Ok, da er vi her nede. Ok, kan ikke se noe zombie. Det kan hende denne videoen legger litt ekstra i forhold til den forrige, fordi at jeg driver og legger den ut nå. Jeg driver og legger den forrige videoen av denne serien her ut nå. Sånn der, for å være litt ekstra fint. Sånn, ja. Da er vi her. Og kula, diamantene jeg snakket om i sted. Kan vi tenne dem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, tror jeg det er, ja. Det skal være det, ja. Kunne vi bruke logisk tankegang og tenkt over det, men... Sånn. Jeg hørte en edderkopp. Jeg vil ikke møte på den. Så går vi bare opp nå. Det er litt sånn kjedelig, I know. Men... Det er litt sånn kjedelig å gå opp en sånn her trapp. Men får vel gjøre det beste ut av det, og bare komme oss opp. Ok, det er faktisk dag. Sånn, mat. Spiser den. Sånn. Og så tenker jeg at vi kan legge inn denne her. Det ble en god del, ja. Tenker jeg også at vi kan kanskje flytte ned crafting table vårt. Det var en dum plassering av det i starten, i første episode. Det var bare for å få gjort noe. Sånn. Så plasserer denne hit, sånn. Sånn. Da har vi den der. Og så hva var det jeg skulle lage nå igjen da? Det husker jeg selvsagt ikke. Sa jeg det i videoen, kanskje? Nei, jeg vet ikke. Men uansett, da har vi iron pickaxe. Sånn. Sånn, og jeg er så dum at jeg har glemt å ta på timer. Så jeg har ikke peiling på hvor lenge jeg har rekordet nå. Men, ok, så da tenker jeg at vi kan lage et sverd. Først må vi bare gjøre sånn. Sånn her. Skjønner dere? For da har vi et litt bedre sverd. Ja, som dere vet, eller jeg vet ikke om dere har sett forrige video. Håper dere har sett den. Så har jo jeg da... Da har jo jeg prøvd å spille det her i flere forskjellige modder, eller hva man kan kalle det. For eksempel 1.13, det var første jeg prøvde. Funket ikke helt. 1.19 prøvde jeg etter det. Funket ikke helt, på grunn av det har lagget noe sykt. Men det her har ikke lagget like mye da. Skal vi se. Sånn. Sånn. Den siste sparer vi til en annen gang, skjønner dere. Min strategi er å liksom ta de første da. Lage hakke og sånt med det. Sånn dette. Og dette. Og ja, nå husker jeg hva det bare skulle lages da. Bare så jeg ikke glemmer det. Sånn, den siste. Og så tenker jeg at vi kan gå tilbake til Ravina. Ja, så er det at jeg går tilbake, vet du. Og opp hit. Skal vi se. Og hit. Bare sette opp den der ekstra nøye. For jeg vil ikke falle med diamond pickaxe. Og to diamonds. Det vil jeg ikke gjøre. Det er bare... Sånn ja, da tenker jeg vi kan gjøre litt sånn. Og det er mye som er så å stå oppe her og ødelegge. Da ødelegger vi fortere. Ok, det tar ganske lang tid. Ødelegge, håper ikke den der ble ødelagt. Nei, den ble ikke det.
Vel, det jeg pakker det her for nå, kommer vi ikke til å ha bruk for, egentlig. Eller, kan ikke ha bruk for det enda. Men jeg må ha bok også. For min taktikk er å lage enchantment table. Med en gang jeg har fått det der. Det får vi ikke gjort. Derfor tenker jeg at vi bare miner opp det her nå. Og så dra på litt grann Q-jakt. Så at vi får gjort noe med den. Det sa ikke hun. Ja. Nå har vi et litt godt tak på laben her. Eller obsidian. Nå trenger vi også egentlig bare en til. Så tenker jeg at vi kan ta med litt mer. Eller jeg kan ta med. Nei, vi tar med en til. Nei, det vet ikke om det var lava. Så tar vi med en mer enn det vi trenger. Nei, vi tar med akkurat det vi trenger. Til det her. Nå vil jeg ikke dø, da. Sånn. Da går vi tilbake opp der. Som vi har... sånn, ja. Da har jeg spilt det ganske noob. Jeg er jo ganske noob. Nå har jeg tre forskjellige pickaxe-typer. Og så har jeg fire pickaxer. Det er jo ikke så smart. Men skal vi se her nå da. Hvis jeg bare setter den sånn. Bare klart inn at når den kommer opp. Det her tar litt tid. Hater å gå opp sånne her trapper. Eller sånn her. Og jeg vil liksom hoppe. Sånn. Hosta litt der, vet du. Og så... Skal vi se. Sånn. Det her skal... Vi crafter jo ikke noe, da. Sånn. Da ser dere liksom hva vi mangler, da. Setter sugar cane der. Nei, det gjør vi ikke. Vi setter papir der. Sånn. Da har vi nok papir. Sånn. Og så tenker jeg at vi bare kan... Sett opp den sånn. Det. Sånn, så kan vi ha armen haka på oss. Og så... Ja, så vi får den av der natta. God natt. Sånn. Og så tar vi opp det her da. Og lager oss litt deilig armor. Nå husker ikke jeg hvor mye som trengs for å lage bra rustning. Nei, det var litt feil. Men det ser ut som vi har akkurat nok. Nei, jeg tror ikke jeg lager jern. Jeg tror jeg lager uten jern. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg er faktisk ganske glad i det når det ikke er jern. Det er ganske glad i rustningen. Jeg synes det ser kul ut da. Jeg vet ikke hvorfor, men for uansett. Da er vi oppe her da. Har litt mat som vi kan sette der. Tenker at vi kan gå inn i skabben. Og bare finne noe. Jeg så kur i sted. Jeg tror vi rekordet det. Nei, gjorde vi kanskje ikke. For jeg har spilt litt off-cam. Bare for å liksom få gjort ting unna da. Uten å finne det. Skal vi se. Opp her. Nei, ja. Jeg begynte å lure på hvorfor vi ikke kunne løpe. Nå fant jeg det ut. Skal vi se her da. Kan den drepe en ku? Kan vi vel? Eller jeg har jo ikke så lyst til å drepe det, men må jo liksom ha en sånn table. Oi. Ja, det har jeg ikke fått ned i der, ass. Eller det hadde jo gått helt fint, men vi må ikke dø heller. Opp her. Det er sånn der dark jungle, nei, dark oak wood her. Det er skaven, og det husker jeg ikke helt hva det heter, men det var der jeg tror jeg så kur i sted. For å få skikke, ja, der ser vi kur. To kur. Skal vi ta sjansen? Det kan være vi må gå langt for å finne flere, men... Men vi fikk i hvert fall leather, og det
Ja, det er i hvert fall. Skal vi se, dreper de her. Men at vi trenger mat. Det her er liksom dumme avgjørelser. For at i fremtiden så kommer vel det til å ende med at vi ikke får brukt ull, liksom. Og ikke får farma. Men vi lever i nuet, som folk pleier å si til meg. Skal vi se, var det en gris? Ja, det var det. Det var to. Ah, det var mange, da. Skal vi se, bare tenker at vi kan drepe alle de her, ja. At vi må jo ha nok mat, så vi klarer. Ah, wow, maten var her, ja, ok. Her er maten, ja. Ja. Men liksom morsomt, en ting som jeg synes er litt morsomt, er at det tok en evighet å finne land med treverk. Og her er det